都有。你等会儿别开了啊！我去前厅吃的那个饭店，我去吃的多一点。Er det mye nye rekrutter i Hønefoss Lysenfors, eller? Ja, det er det. Går du helt foran skramlet, så står du og kikker du på skramlet, så kikker du ikke på hunden din. Så prater du litt med skramlet, og så roper du på ham. Kom her! Kom igjen! Sonja! Sonja Rosebjørn. God gutt. Rosen masse nå. Og du er dyktig. Ja, flink gutt. Du er flink gutt. Så setter du på huk, så tar du ned i bakken. Ikke ta opp på kjettingen, bare tar du ned i bakken, og så prater du med hunden din. Sånn, ja. Kan du klappe litt hvis du får til det nå, da? Sånn, ja. Så kan du ta med deg. Og så går du tilbake igjen, da du kom. Så snur du deg, og så går du tilbake. Så snur du, og så går du tilbake igjen. Og så snur du en gang til, vet du, og så går du tilbake. Sånn, ja. Og så skal vi gå inn til venstre her. Og da kommer det en trollkjeller. Figurant! Sånn, da går du litt lenger frem. Rosebjørn. Veldig bra. Fint ut, altså. Det er bra. Veldig bra. Kjempefint. Så går du i front på figuranten. Så tar du av hetta på hodet. Ikke...
Sånn, ja. Så prater du med figuranten Christer, vet du, da. Hei, hei. Hei, hei. Og prater du med kjellet 1. mai og sånn, da. Der, vet du. Oi, oi, oi. Oi, hva tar du av hele kåpa, men Sonja? Reise Kristin til opp. Å, det var bra at det var en menneske. Så bra, Kristin. Det var kjempebra. Det var lykkelig. Sånn. Det var litt ekkelt, men nå var det så bra! Bra! Du har lett med tingene. Du får med deg sånn. Du kan bruke en liten vin, men du kan ta en hund her i stedet. Du kan ta en liten vekk litt, så får du lett med deg litt. Du får en skikkelig gang med litt bra lek. Ja, se, ja, se, ja, se, ja, se, ja, der, ja, så flink, ja, riktig, ja, du er god, se, ja, du er god gutt, ja, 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 da tar du ikke an kongen, nå skal vi være litt passiv da, skal vi liksom gå litt unna de pinnene kanskje, ja. Så tar du frem kongen, og så leker du. Ja, det er greit. Da kan du ta med kongen og bikkja og fotografen, og så går du til bort på det.